Sterner Aquatech i dag en ledende bedrift innen vannbehandling. Kjerneområdene akvakultur, næringsmiddelindustri, kommunale renseanlegg og cruiseskip. Vi ser at det et behov for å kunne rense vann og for å på den måten få et godt miljø rundt oss. Og vi en gjeng mennesker her som levende opptatt på at vi skal levere gode produkter og vi skal få rent vann, både til oss som forbrukere og rent vann tilbake til naturen igjen. Sterner Aquatech kan levere enkeltstående produkter, men de går også inn og leverer komplette anlegg der det behov for det. Dette her med gassutveksling, tilsette oksygen i vann, der har vi utviklet en veldig god oksygeninnblanding som vi leverer rundt omkring i verden og blir regnet for å være en av de beste oksygeninnblandene som på markedet. Sterner i dag det største selskapet som leverer overvåking til settefiskanlegg. Dette et avansert system. Det kan både styre oksygen og vanntilførsel, varmepumper, lysstyring og fôring. Her har vi litt av kjerneproduktene til Sterner Aquatech. Dette en såkalt Oxitec SF15, som sannsynligvis den beste på markedet til å blande inn oksygen i vann. Det ikke noe som overlater tilfeldigheter her. Her styrer man og måler de parametre i vann som kan påvirke miljøet til fisken og få optimale vilkår for vekst og vilkår generelt for laksesmolt. Det veldig fin ut. Tjukk og fint. For å være en stor aktør bare på fiskeoppdrett, så har vi også blitt en stor aktør på drikkevann. Ja, her ved Nes vannverk, her har vi to kontakttanker hvor vi tar inn råvann fra Mjøsa. Råvannet tilsettes ozongass, hvorpå vi får en desinfeksjon og fargefjerning ved at humusmolekylene splittes i mindre molekyler. Her vil disse mindre molekylene, altså de mindre humusmolekylene, vil da fanges opp i et biofilter. Og vi har da en biologisk nedbrytning i aktivt karbon og filtermasse. Ja, dette Kattås vannbehandlingsanlegg, Asker og Bærum vannverk. Her har vi levert UV-desinfeksjon, klordosering og pH-justering. Komplett anlegg fra vår side. Det som spesielt med anlegget at vi står og behandler vannet på ledningen ut til forbruket, slik at vannmengden vann vi skal behandle, det bestemmes av forbruket ute på nettet. Og her kan forbruket øke fra 1200 kubikk i timen til 4000 kubikk i timen i løpet av kun 10-15 minutter. Og derfor må vi ha en del reservekapasitet av UV-anlegg i gang for å kunne takle disse økningene i vannforbruket. Vi henter vannet her fra Nordsjø, som du ser utover her. Det en 23 kilometer lang innsjø, og her kommer vannet fra øvre deler av Telemark, så at 3/4 av nedslagsfeltet vårt det ligger på Hardangervidden. Sterner har levert anlegget for ozonering av vannet, og de har levert anlegget for bestråling med UV-lys. Og det jo en samlet pakke, der ozonanlegget det bleker vannet, og sånn at vi får et veldig klart vann inn på UV-anlegget, slik at det virker godt. Og vi godt fornøyd med det anlegget nå, etter litt over et halvt års prøvedrift. Nortura Herland det største foredlingsanlegget for kylling og kalkunkjøtt i Norge. Her brukes det store mengder vann. Ja, Øyvind, vi har mye fett. Mye farsje. Industriavløpsvann kan ofte være veldig varierende og inneholde en forholdsvis høy grad av forurensing. Det betyr at utstyret som renser vannet må kunne takle store variasjoner og ulike typer av forurensing. Renseanlegget en veldig viktig miljøaspekt på Nortura Herland, fordi vi bruker mye vann, og det moro å se på det rensede vannet, som gjennomsiktig og fint. Ja, det her da Langnes renseanlegg, en av de største anleggene i Tromsø med ca. 18 000 personer tilknyttet.
Etter å ha tatt ut mest av sanden, så går avløpsvannet videre gjennom 500 mm bak meg her og inn på tre maskosol-siler med 1 mm sildukåpning. Det er da første rensetrinn på silbehandlingen. Når vi har tatt ut vannet i maskosolen, så går det videre til hydroteken her, som er en hydrotek 1607. Vi har to linjer på det, som har 120 mikrons silduk. Det har vist seg at vi greier det nesten uansett hvor tynt avløpsvannet her er, så tar vi ut halvparten av suspendert stoff. Og det har ikke vi sett med noen annen renseteknologi. Vi har veldig god erfaring med det anlegget her. Vi har lite vedlikehold og veldig driftssikker drift her. Sterner Aquatech har skidmontert vannbehandlingsanlegg til mer enn 25 av verdens største cruiseskip. Da får vi så god kvalitet på avløpsvannet at de kan slippe det ut i nærområdet, gjerne i nærheten av strender. Sterner Aquatech er opptatt av å ha et tett samarbeid med sluttbrukeren. De har supporttelefon og servicefolk som rykker ut på anlegget ved behov. Vi bestemte oss å handle hos Sterner Aquatech. Det var riktig valg. Sterner Aquatechs visjon er å tilpasse moderne teknologi i en økonomisk, brukervennlig og sikker løsning, der både levetid og driftskostnader er fordelaktige. Kunden skal føle en veldig god trygghet på at er vi valgt, så går vi løpet helt til mål. Helt til at vi er fornøyd, og ikke minst at kunden er veldig godt fornøyd.